Alright, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin, og i dag så kommer jeg med en liten gullkornsvideo fra mine tre måneder hvor jeg da har spilt Outlast, et skrekkspill på kanalen min. Så jeg vil si tusen hjertelig takk til alle sammen som har skjedd på Outlast-videoene mine. Det har vært superkult å spille et skrekkspill, jeg vil fortsette å spille mer skrekkspill, selv om det ikke er toppe grafene og visningstallene mine, men det er superartig i alle fall for min del å skremme livskyten ut av meg. Nå er jeg lærer meg å snakke her også. Men så spiller jeg skrekkspill. Så neste skrekkspillene jeg kommer til å spille, det er Five Nights at Freddy's. Så jeg håper virkelig dere gleder dere til. Så får dere sette en like hvis dere likte Outlast-videoen og hele serien. Så kjenner en liten gullkorns øyeblikk her fra Outlast-serien min. Så da håper jeg virkelig at dere får en riktig fin dag videre. Ha det bra. Hva er det? Hæ? Ok. Jeg er kjelven, ok. Slutt med sånt! Yeah, ok. Så skjønner dere hvor skal vi inn her nå. Nøys! Gi deg! Jeg går ikke inn der! Nei! Ok, hva står det da? Library. Ok, det er fint. Åh, Library, vet du, jeg skjønner godt hvorfor folk ikke vil være på biblioteket. For det er jo f***en meg drittskummelt her. Herregud. Her henger det jo en person nå. Ikke beveg deg. Ikke. Ikke beveg deg. Stå still. Jeg skal bare ikke se på. Ikke se på. Hvem vil være på biblioteket, herregud? Skjønner jeg godt hvorfor folk sitter med hatet på biblioteket. Hvor henger det folk her? Og ikke med meg, du eller? Nei! Ååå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 å De gjør jo ingenting heller, vet du. Det skal være skummelt spill, gjør noe! Dere gjør jo ingenting! Næ-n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 æ. Ok. Kedda... Kedda... Ikke ved vei deg dårlig, ja. Slutt! Gjør sånn der! Ha det av meg! Nei! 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 Nei, nei, nei. Gå. Vær så snill. Vær så snill. Vær så snill. Vær så snill. Please, jeg er fan. Vær så snill. Ikke ta meg. Ja, ja, litt bare ha det kvaret, du. Det er helt fint. Skal vi her, da? Nei, skit nå, vi går nå, heller vi. Gjør noe det. Nå skal vi inn her, da. Ja, der. Spring! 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 Nei! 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 Spring! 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 Nei, inn, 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 nei, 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 hjelp, han kjem, spring, ta han, ta han, ta han, nei, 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 hvordan skal jeg finne over det her da? Closed door, ja. Close the door. Hjelp. Hjelp.
Så ser ikke jeg noe mer til han der, vet du. Det er når vi kjører oss igjen. Kan vi krype under her, ja? Det kan vi også gjøre. Stygge unge! Herregud! At det går an. Det er han der igjen! Det er han der igjen! Det er han der! Ikke lås, ikke lås! Hvorfor gjør han det her? Det er så frekt! Det er så frekt! Inn her! Spring! Det er for sent! Nei! Hvorfor gjør dere det her, folkens? Hvorfor gjør dere det her? Dere er så slemme med meg! Ja, ja. Go around! Tok ikke jeg meg, eller? Sprin da, kanskje. Sprin av meg her. Sprin meg, kanskje. Ble jeg litt... Oi. Ah, ok. Først er det inn, ja. Nei, ikke mot veggen, og din fest. Åh, halla. Heng og bis. Jævlig, det er jo fight eller catfight. Au, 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 æsj, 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 nei. Ok. Ha. Aha. Yes. Men i hvert fall, oi, en rumpe. Hvis det ikke snur seg nå. Garantert. Og vi skal sk- satan! Du! Idiotiske! Find a way to the third floor. Ok, da må vi gå tilbake. Oi! Søte, hellige Jesus. Søte, hellige Jesus. Vær så snill og ikke kom hit. Vær så snill. Vits med å ødelegge kameraet mitt da. Altså, ikke smell igjen døra, vær så snill! Slutt å smell igjen døra, det er så irriterende! Why you have to smell igjen døra? Litt så irriterende. Ok, må vi hoppe tilbake over da, ja. Der tok... Hva i svarteste? Hva driver han på meg? Hva driver han på meg? Ok, vi har et objektiv vi må gjøre. Om det hjelper noe å lukke ned dørene her, for han gjør et spøkelse, så han kommer seg gjennom uansett. Så har vi hørt jævlig musikken da. Hvorfor har vi denne musikken her? Please turn off the music. Please, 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 please. I don't like this music at all.